Yummy. Bueno.
Dette for spesielt interesserte. Det bare stående fast. Ja. Jeg må ned opp den veien. Ok. Skulle få nok fart. Så. Det Bare vi får kjørt et par ganger, så tenker jeg det kommer seg. Men nå har vi kjørt den her en gang, kan de andre kjøre litt, Anne? Ja. Ja, fint.50 puls. Det ikke dårlig for å kjøre på andre gir. Yeah.
Yeah.